Mine damer og herrer, i det blå hjørnet, Jonas Sønsteby! I det hjørte hjørnet, mine damer og herrer, Vegard Tregren! And referee, Lee Innes. Og denne kampen sponset av XL Bygg. Vi tar fullbord til det blå hjørnet og hilser på Jonas da. Jonas han 17 år gammel. Han har 5 NM-gull. Han har en 5. plass i EM. Og han deltok og vant en kamp i VM i 2013. Beste bokser under ungdoms-NM i 2013. Mine damer og herrer, i det blå hjørnet fra Raufoss bokseklubb Jonas Sønsteby. Thank you.
Sing us out. Ring klar for andre runde. Se på Vegard. Vegard han 17 år gammel. Han vant blant annet 3 NM-gull I sesongen 2012 og 2013. Han juniormester fra 2014, og han deltok I EM I 2013. Det var en del av Team Rio 2016. Mine damer og herrer, I det hjørnet fra Ulfang Boxing Team, Vegard Tregren. Og så det sånn, folkens, at det lov å gå bananas I salen her. Dess mer uintelligent det som kommer, dess likere det. Sikkens alt. Ring klar for tredje runde. Thank you.
hit, og så kommer høyre. Mine damer og herrer, med dommerskiffrene 3-0, så går seieren til Jonas Sønstevik! Gjør det jeg kan, og da funker det som jeg vil. Tøff kamp? Ja, det var en tøff kamp. Veldig slitsom kamp. Han veldig på, følger på hele tiden. Så får aldri pause i kampen. Så veldig tøff. Det som bokser, dine ambisjoner, din målsetning for det som kommer og videre? Nei, det først nå VM, junior-VM i Bulgaria. Så videre, der blir det vel Rio eller... som blir målsetningen. Lykke til. Tusen takk.